Det som skjer nå, det at vi her på denne campingplassen og spiller inn en ny episode av Hvite gutter. Velkommen til sett. Ja. Mye har skjedd for gutta bak serien Hvite gutter siden første sesong gikk på skjermen. Sjekke, jeg har spombe! Julekake, hjemme! Og for anledningen har de byttet ut byliv og champagne med kullgrill og campingplass når vi er på innspilling til sesong 4. Det føles jo rart, for det føles jo som vi egentlig bare begynte i fjor, men nå har det egentlig gått... Er det to år? To-tre. To-tre. Kjøla, kjør lyd! Mark. Hvem er som bor her i serien? Hvem som bor her? I serien så er det min familie sin hytte. Ja. Hytte. Og der mener vi at det er en campingvogn, da. Ja, jeg har det bra her, ja. Ja, det er vel mer en platting. Nei, hytte. Det har jo tak. Ja. Telt. Det har vegger. Ja. Og det er jul på. Ja, og der, det er julegreiene der man... Ok, ja. Den er grei. Du er arrestert! Gutta i serien står også bak manuset, som er bygget rundt fire kompiser med mye penger og lite konsekvenser. Jeg tror kanskje det skjedde en misforståelse her, ass. Og da var det mange folk som vi kjente som liksom var de kuleste gutta på videregående og ungdomsskolen. Og så lurte vi litt dypt. Litt inn i hvor er det de er i dag, på en måte. Hva gjør de nå? Så det er egentlig der vi tenkte, det var sånn vi liksom fikk ideen til karakterene og sånne ting. Ja. Og de blir stadig overrasket over hvor mange som tror at de er like karakterene i virkeligheten. Handlingen og sånn er ganske mye jeg har funnet rett og slett på. Folk blir skuffet når vi sier det, at vi spiller karakterer og at vi har funnet på det som skjer. Men det er faktisk dessverre sannheten at vi er ikke helt like de som vi spiller, og det som skjer i serien er for det meste bare ting vi har funnet på. Herman! Hva faen? Vi er jo først og fremst kollegaer. Ok. Det er fint å vite nå. Det er godt at du syns. Koselig. Mark. I denne omgangen har de også med seg Siri Seljeseth bak kamera, som står bak NRK-serien Unge lovende. Nå skal vi bare kose oss. Ja. Vi hadde lyst til å gi en liten gave til fansen. Så når de trodde at de måtte vente et helt år på en sesong 4, så får de en kjempefin overraskelse med at den bare kommer rett etter sesong 3. Mm-hmm. Gratulerer. Og vær så god, er det egentlig man synes. Ja. Så da gjenstår det bare å se om sesong 4 leverer like mye humor som på set. Kom seg gårde vel. Det er ikke mitt feil, da, ja.